Bar Card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille SG Heroes. Eller SG Heroes, eller hva er det? Your journey is about to begin. Be the best hero in all of the lands. A valiant hero? You will have 3 minutes to loot this map. Then you will be assigned a random opponent. You will both be teleported to the 1v1 arena. Win the 1v1 and find deathmatch. The winner shall receive an enchanted crystal. Og vi er i gang! Og man kan ikke drepe hverandre og dele ting. Jeg fikk hvert fall den da. Kan jeg skal opp den testen her? Det kunne jeg ikke, nei. Hva er det jeg driver med? Jeg skal opp her, opp her, opp her, opp her. Opp her, opp her, opp her, opp her, opp her. Nei, jeg skal ha en testen. Fått noen supernær teste der akkurat. Vi går opp her, vi. Parkour skills, oi ja da. Steinside. Det er praktisk. Det er praktisk. Er det en chest oppi der? Nei, det er ikke en chest. Der. Ganske brukende armor. Ganske brukende støtt. Den har jeg ikke. Hva går du med? Det bare er slåsing med tid. Bare er slåsing med tid. Det er jo sko, den er ikke at man får få. Ikke penger. Jeg har ganske brukende armor, jeg har ganske brukende armor. Jeg er fornøyd med det. Jeg liker at man skulle ha en chestplate med. Jeg så noe dårligere ting. Chilling. Chilling with the brother. Can I get him? Chilling. Can I see if we go to meet him, Russia? Put out the four. For refill. Hva faen er det her? Asj. Kan jeg bare vente litt? Faen, jeg visste ikke at du var på den mappen her en gang, ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal den i hvert fall. Kan jeg vite om en tier 2 borte her, som jeg da ikke rekker. Åh, han er ganske brukende tøff. Gial. Jeg fikk først hitet, det er bra. Ja, vi rekker den. Yes! Han sticks? Han hadde ikke sticks! Nå skal vi opp av oss. Ok. Han hadde ikke sticks!
Ja, men hun skal bruke den støft da. Jeg har en god sjans. Teaming is against the rules. Shit, han har dia seg da. Au. Kan jeg holde litt tilbake? Hile litt. Kom igjen da, kom igjen da. Satan. Kom igjen da, hvor mange er det igjen? 3, 6, 8 stykker igjen. Kom igjen da. Heal. Kom igjen da. Det er lengst jeg har overlevet en deathmatchen her. Tror det er deg. Faen er de altså etter. Iron. Kom igjen da. Det var bare et halvt liv, så det gjør ikke noe. Get wrecked. Har den med TNT? Nei. Hvor mange er det igjen? Det er meg og en til. Jeg blir wrecked, jo. Jeg blir wrecked! Åss... Nei! GG. Ja, folkens, tusen takk for å se på denne episoden. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Og så ses vi snart i en ny video, bre. Ha det bra!